Det første hovedtemaet i kurset transportøkonomi, det bærer betegnelsen etterspørselsanalyser. Det er bygget opp fra mikroøkonomisk teori som dere har hatt før, og dette er noe vi i transportøkonomi skal anvende i praksis. Da skal alle studentene bli fortrolig med etterspørselsfunksjonen etter transporttjenester. Etterspørselsfunksjonen består og er bygget opp rundt tre komponenter. Hvis vi ser på brukerne som husholdninger, enkeltindivider, så melder det seg et behov. Det kan være behov for reiser på jobb. Så behov er det første, den første byggeklossen og behovene til den enkelte person. Den neste byggeklossen er alle er stilt overfor en real økonomisk ramme, den gitte inntekten du rår over, og alle de behovene du har, alle de som du skal oppfylle med å hente goder fra et marked, de konkurrerer om budsjettrammen, og budsjettrammen bestemmer hvor mye du kan bruke av de ulike godene som skal oppfylle dine ulike behov. Og det tredje elementet, det er at alle prøver vi å gjøre det beste ut av det, utifra de behovene vi har, utifra den realøkonomiske rammen, inntekten vi har, så prøver vi å maksimere den individuelle velferden. Tilsammen så viser teorien at disse tre elementene blir til etterspørselsfunksjonen. I dette kurset så skal dere være fortrolig med etterspørselsfunksjoner på ulike matematiske former. Den første er det vi omtaler som etterspørselsfunksjon på generell form. Da ser dere med rødt at betegnelsen T, det er da på venstre siden av etterspørselsfunksjonen, det er volumet transport, for eksempel antall kollektivtransportreiser, det er da bestemt av, på generell funksjonsform, prisen på transport, det vet vi betyr noe for antall reiser, det er PT. Det er avhengig av den inntekten du har, R, og gjerne også om du har tilgang til bil, NRI. Det er avhengig av prisen på alternativet, PA, som er prisen på å reise med bil. Det som karakteriserer transportsektoren, det er at der er vi veldig opptatt av tidsknapphet. Tidsknapphet og value of time er et sentralt element i etterspørselsfunksjonen. Det er den samlede reisetiden, T, store T. Den kan bestå for kollektivreiser av gangtiden til holdeplass, ventetiden og frekvensen betyr noe, hvor lenge du sitter på bussen, og dernest hvor lang tid du bruker å gå til målet som måtte være arbeidsplassen. Da konkurrerer den tidsfaktoren med tidsfaktoren på alternativet, som er TA, og det er reisetiden med bil. Og den siste komponenten, som vi kaller K, det er andre kvalitetskomponenter som betyr noe for valget ditt av å reise, for eksempel med kollektivtransport. Dette er på generell form. På lineær form så er det eksemplifisert med den røde ligningen over. Det er da en lineær funksjonsform med de faste parametrene foran hver av forklaringsfaktorene. Og da ser dere parametrene våre er A, B, C, D, E, F, G. Og den lineære formen, det er den dere kommer til å se mest av på dette kurset. Så kan dere være helt trygge for at til eksamen så får dere en lineær etterspørselsfunksjon. Og den tredje formen som vi kommer til å komme innom, det er når den lineære funksjonsformen bare omformes til å være lineær i logaritmene, og da ser dere linjen under, at der er forskjellen bare at T og P og R er transformert til å være på logaritmeform, ellers helt tilsvarende den på lineær form. Disse tre funksjonsformene skal dere være fortrolig med, og særlig den som er på lineær form, skal dere lære dere å regne på.
I praktiske analyser, når vi skal gjøre transportøkonomiske analyser, så bruker vi gjerne denne formelen, disse formelen på endringsform. Vi er mest av alt opptatt av at når vi endrer noe i transportmarkedet, hva skjer da med etterspørselen? Og da bruker vi gjerne en endringsformel, og veldig ofte så bruker vi det litt enkle begrepet her, priselastisitet. Det betyr da, hva er prosentvis endring i transport til, dividert på prosentvis endring i prisen PT. Priselastisitet på endringsform, det er et praktisk hjelpemiddel. Sett at du var leder av et kollektivtransportselskap, mange av våre studenter er det, så skal du ha en rabattkampanje på kollektivtransporten, så tenker du nå skal vi kjøre et løp med 10% rabatt på reisene. Kjører du 10% rabatt, så vil den alltid stille seg spørsmålet, hvor mange flere trafikanter kan vi da forvente oss? Da er det det enkle regnestykket at hvis den transportøkonomiske litteraturen forteller oss at priselastisiteten er minus 0,4 for kollektivtransport under rushet, øker, reduserer jeg da prisen med 10%, så kan hun som direktør sitte og forvente at økningen av trafikantene kan forventes å være rundt 4%. Så skal du endre 10 ned, så må du sette inn nok kapasitet til å hente inn en etterspørselsøkning på 4%. Så alle endringer i kvalitetsparametrene, det kan du da bruke transportøkonomisk litteratur om elastisiteter som et hjelpemiddel til å forstå hva du kan forvente er endringen i atferd. Det siste eksempelet er et eksempel som nylig ble gjennomført i forhold til klimapolitikk og hvordan du kan få ned bilbruken internasjonalt. I dag er verden sånn at i veldig mange land så subsidieres bruken av bensin og diesel. Og det er et subsidienivå internasjonalt som er anslått til å være rundt 600 milliarder dollar i året. Det brukes vanvittig mye mer i subsidier til bensin og diesel enn det som brukes til å støtte nye fornybare energikilder. Og da har nylig IMF, International Monetary Fund, regnet på hva vil det bety om vi gikk hen og økte prisen på drivstoff opp til det som er å fjerne subsidiene i alle de land som har subsidier. Da bruker de i dette regnestykket priselastisiteter for bensin. Det er i litteraturen rundt minus 0,3. Så øker du bensinprisen med 100%, så kan du forvente at etterspørselen går ned med rundt 30%. Og når IMF nå regner på hva du kunne forvente ble nedgangen i klimagassutslipp ved bare å fjerne subsidiene, så fant de ut at klimagassutslippene vil gå ned med 13% dersom du bare fjerner subsidiene. 13% reduksjon, det tilsvarer 4000 tonn CO2, og bare for å sammenligne det med norske utslipp, 4000 tonn redusert utslipp. Norges utslipp er 50 tonn. Bare ved å fjerne subsidiene, så kan vi få vekk 4000 tonn CO2 til sammenligning. Vår samlet utslipp, 50 tonn. Og så kan en spørre, hvorfor får vi ikke dette til? Hvorfor gjør ikke landene dette? Og det er mange som har prøvd.
Russland har store subsidier, Kina har det, Indonesia har det, Bolivia har det, Ghana har det. Og de landene som har prøvd på å øke bensinprisene, de støter da mot barrieren i etterspørselsfunksjonen. For da sitter befolkningen og har et behov. Og de oppfatter at det å reise med bilen sin, det er et nødvendighetsbehov. Med en gang da prisen går opp ved å fjerne subsidiene, så rammes den realøkonomiske rammen. Med en gang så har de mindre igjen til andre ting. Da steiler befolkningen. Og det er eksempler fra Bolivia, afrikanske land, at med en gang regjeringen har forsøkt å endre politikken til å fjerne subsidiene, så går det over til å bli blodige opprør. Og så langt så har vi sett at alle som har prøvd, rett og slett har måttet gi seg, for opprøret ble så sterkt at de da rett og slett ikke turte, for de støtte an mot den såkalte etterspørselsfunksjonen, hvor folk er så steile at de har ikke akseptert det. Der kan vi bare lene oss tilbake i Norge og slå oss litt på brystet og si at du, all verden, akkurat her har vi vært et foregangsland. Selv om vi produserer oljen vår selv, så gjelder verdensmarkedspriser uten subsidier. Så legger vi til det en CO2-avgift, 1 krone literen omtrent, men oppå det så gjør vi også det at siden vi har et gratis helsevesen, så har vi rett og slett bakt inn i avgiftssystemet en slags forsikring som gjør opp for alle de skadene vi påfører vårt gratis helsesystem ved ulykker ved bilbruk. Sånn som i USA, hvis du skal leie en bil, så betaler du en klekkelig forsikringspremie for å kjøre med bilen, for der er ikke helsevesenet gratis, så da må du ha forsikret det. I Norge så har du i prinsippet en generell forsikringsavgift gjennom avgiftssystemet. Og i tillegg så er bensinavgiften også sånn at du betaler for infrastrukturen. Så vi relativt sett ligger på topp i det vi tar for bensin, og det har vi fått den norske befolkningen til å godta. Det får de ikke til i USA eller Kina.